Takk, president. Det er alltid et godt utgangspunkt når det er enighet om virkeligheten på de sakene vi diskuterer, og utfordringene i virkeligheten. Det er flott i den saken her også, og jeg synes det er flott at det nå løftes opp og etterlyses en konkret plan for nye rekrutteringsstillinger i FoU-systemet. Takk til Venstre så løfter saken, og det er jo antagelig ikke en overraskelse for noen i denne sal at Høyre støtter det. Vi har gjentatte ganger etterlyst regjeringens plan for både høyere utdanning og forskning. Og det har vi gjort først og fremst fordi at en sånn plan vil kunne gi bedre styring og tydelige signaler til aktørene i sektoren. Og det har de etterlyst. Det andre åpenbart positive er at en slik plan kan mer forutse og gripe fatt i de utfordringene som dukker opp i arbeid og næringsliv og behovene i arbeidsmarkedet. Når alle fremskrivinger viser at vi får en utfordring med å skaffe nok kvalifiserte lærere, må ressurser settes inn på å løse det, og det må skje i forkant. Når alle fremskrivinger viser at vi kommer til å få stor mangel på kvalifisert helsepersonell, så må vi gjøre det samme, eller ingeniører for den saks skyld. Vi har etterlyst det, som sagt, mange ganger. Regjeringen har ikke hatt en slik plan. Og de har heller ikke villet respondere positivt på våre henvendelser, opposisjonens henvendelser om en slik plan. Og det gjør de da heller ikke i dag, bortsett fra verbalt fra talerstolen. Jeg registrerer at regjeringspartiene er for så vidt enige i at en plan er ikke et mål i seg selv, men det er et middel. Men det kunne kanskje være lurt å ta i bruk et slikt middel. Stipendiater og postdoc-stillinger er helt sentrale i arbeidet med å bygge Norge som en fremtidig kunnskapsnasjon. Det som løfter oss videre og gir den nødvendige kompetanse hos de som for eksempel skal undervise nye kull. Og vi snakker om de som skal bidra til å gjøre forskningsmiljøene våre til en naturlig, ja nærmest selvfølgelig del av et internasjonalt forskningsmiljø. Dette krever bevisst satsing, og det kommer ikke av seg selv. I en tid der utdanningsinstitusjonene har mer enn nok med å holde i gang daglig oppfølging av systemene innenfor de rammene de har, får denne type stillinger liten oppmerksomhet og små muligheter. For at universitetene skal opprettholde den gode aktiviteten, må det målrettet innsats til. Og det er også viktig å vise til de nye universitetene som har en annen finansiering enn de etablerte, som har nettopp pekt på muligheten for å få stipendiater som en måte å løfte sitt forskningsmiljø på, en måte å løfte seg opp og nærme seg de andre miljøene. Bygge kompetanse, være en del av det sterke forskningsmiljøet. Den har uteblitt når det har vært manglende satsing på det. Forskning er jo helt sentralt i utvikling og innovasjon, og for å sikre oss en posisjon, og ikke minst for å sikre arbeid og velferd fremover. Så registrerer jeg at Tor Bremer umiddelbart kobler dette til statsbudsjettet og økte bevilgninger. Ja, noe vil nok ligge der, men noe vil også være å styre det som allerede er i gang, til de områdene en trenger det. Jeg må si at når Kristin Halvorsen som statsråd overtok også ansvaret for høyere utdanning, så har det i flere debatter vært gitt positive signaler på at en skal se på ting, gå gjennom ting, gripe fatt i ting, og det er veldig, veldig bra. Jeg hadde håpet at også dette var en ting som statsråden ville gripe fatt i, og se hvordan kan vi lage en plan som gir forutsigbarhet, som gir retning for institusjonene, forskningsinstituttene, på hvor de skal sette inn ressursene, hvordan vi sammen skal jobbe for å løse de behovene som kommer fremover. Det bekymrer meg, at vi ikke får den tilslutningen i dag heller, men vi har nå tenkt å følge opp videre, så får vi se når vi kan møtes i et felles ja.